Hi, Lucy. Hi. Lucy, hi, Mario. Hi. Yeah. Hi. Hi, Mario. Hi. Yeah. Yeah, hi. Yeah. Eu sou Finda. Eu sou Flinka. Say hi. Yeah, hi. Sou Flink. Yeah, sou Flink. Eu sou Flink, eu sou Panda, eu sou Pen, yeah. É? Yeah, hello, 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 yeah, sou Flink. Ja, det går bra. Ja, går det bra med deg? Ja. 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 Ja, det går bra. Det går bra. Går det bra med deg? Ja, det går bra. Det går bra med deg også. Ja. Ja, så bra. Ja. Så bra. Ja. Nei, ikke bite. Ikke bite, Hugo. Ja. Vær så snill med Hugo. Ikke sant? Ja, må være snill med Hugo. Ja. Ja. Ja, så fin du er. Ja, så fin. Ja, så fin. Du er fin. Ja. Skal jeg hilse på? Skal du hilse, Hugo? Vil du hilse? Nei? Vil ikke du hilse? Du da. Ja, du hilser. Ja. Du, Mario, du hilser. Ja. Nei. Gjør det mot en fjeset, så ser det, så var det... Okay. Flink å danse. Ja, Mario, flink å danse. Bare ha den der. Hils på Daniel. Ok. Ja, skal jeg hilse på Hugo? Hei Hugo, hvor skal du? Du. Hei. Du. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hei. Ser du deg selv, eller? Ja, vil du hilse? Ja, flink. Hallo. Flink ut. Hallo. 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 Hva er det Hugo gjør med Daniel? Nei. Åh, hva er det Hugo gjør med meg? Smaker på buksa mi.
Å nei. Ikke lag hull i buksa mi, da. Nei, jeg tror hun bare prøver å tygge den bare. Å, ikke lag hull, da. Den vil tygge den bare, men ikke bare drive det av. Ja. Bare åpner og... Ja, for mamma vil ikke ha hullete bukser. Ikke sant? Mamma vil ikke ha hullete bukser. Så hva driver du med? Hva driver du med? Ja. Hei, det er Tommy. Hallo. Det er Tommy. Ja, Hugo. Hallo. Det er Tommy. Det er Tommy. Si ha det da. Ha det bra.